Ok, gutta! Må ta senteret, da. Da klinter. Ja, kom igjen. Bra. Jeg er fri foran mål, jeg, nå snart. Er det noen på løp der, eller? Jeg er langs kanten. Bra! Og der. Er det innkast? Ja. Ja, hvem er støtte med her nå? Hvem er det her? Hvem er som han markerer her nå? Ja, du er der, ja. Det er en som har hekta seg på meg her nå. Dette er jo feil. Var det kast? Er det ikke rett i mål, da? Nei, keepers. Må du gå på han? Det er Philip som er det! Må vi klarere? Kom igjen, da! Hvorfor stille? Keeper! Ut av keeper! Må jo... Skyt, da! Nei! Skyt, da! Få den ballen vekk! Sånn, ja. Nå. Jeg tror vi er alene med keeper! Skyt til høyre! Hvor er den, da? Der er den! Hei! Inn og hente ballen. Jeg klarerte. Hvor er jeg, da? Ja, hvor er jeg nå? Ja, Borgan, du er ute nå, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ja, ja, ja! Det er farlig! Det er ball! Ja! Ja da! Hvor er dere nå? Få feire her da! Feire, gutta! Hvor er... Der, ja! Hey!